Idag ska vi öppna påskägg! Och vi har, Wali har liten påske, jag har stor ägg. Så Wali har choklad inne och jag. Så låt oss börja öppna. Yeah! Wow! Vi har chocolate egg. Smarties egg och påskeegg. De så närmar sig. Och Wally har miniegg. Och vi ska smaka en av de och vi ska se hur de smakar. Vi kan börja med dessa äggen. Eller vi kan börja med dessa. Ja, jag börjar. Först begynner vi med disse. En for deg. Jeg vil ha denne. Yay! Ja! Egget sånn. Jeg skal kappe den i... Jag är smart som en ägg. Varsågod. Se på dessa smartisarna. Ska smaka den bigga äggen. Smarties påskeegg. Her blåfarge. Her gul. Her brun. Her oransje. Og pink. Nå skal vi begynne. Jeg skal legge det inn her, ja. Nå kan vi begynne med disse chocolate-eggene. Chocolate-egg. Hvor ligger det her? Her! Nå begynner vi med sjokolade-egg! Når man spiser de, så er det sånn karamell inni. Vi kan begynne med denne nå. Skal vi se. Ja! Skal vi ta en skikkelig deilig du kan her. Og jeg smaker det. Det smaker akkurat som kinderegg. Og så er det krem inni. Vil dere smake egget? Vær så god! Oh my gosh, dere har spist masse, var det godt? Dette. Oi! Hallo. Huffe. Vi vil teste. Hei! Her bak står det smarter. Vi sitter der. Vi sitter der. Nå skal det regne smarties.
Smarties and two Smarties. Let me do this. Det skikkelig godt. To stykker. Det to, en for meg. Wow. Her er Wali. Her er sånn pynt rundt på egget. Det liksom jeg har malt egget med skjeen min. Så åpner. Se! Se! Oi! Det jeg må gjøre, Chamach, jeg må ta sånn. Mose. Kanskje. Jeg har en annen idé. Det er hva hun er inne i. Vi dropper den så. Nå skal jeg spise. Sånn er det. Deilig krem. Åpne munnen! Var det deilig? Ja, det var det. Hva er det her? Jeg kommer. Jeg dropper på kolket din. Nei, jeg vet. Neste er mini-egg. Se, det står pynt din muffins med Freie. Det står her. Nei, her. Det er dedo. Yellow. Kolo. Kau. Kau. Kjellå, bækker pisse. Pisse bækker. Jeg skal vise dere sånn. Mange hvitfarger. Smaker ikke så godt. Vær så god, smak. Du har spist. Se, det er så mange egg her. Det er party. Oi, det er krytt. Kan jeg bruke det til krytt, mann? La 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 la. Oui. Showtime.
farligt mysterium. Den smakade gott, men lite dålig. Den här smakade gott. Det var allt för idag. Ikke glem påske, ikke glem å smake. Smake. Jeg håper du likte denne videoen. Og please like min video. Og ikke glem å subscribe den røde med knappen som nede her borte. Trykk på den, så får dere noen meldinger. Ha det! And